Skal du ut i båt og prøve deg etter kveite eller skikkelig stor torsk, så er et godt triks å prøve å imitere det som fisken faktisk spiser. Denne kjeden her heter Prey Halibut Target. Fargen er coalfish, altså sei. Og småsei, det er hovedføden til veldig mange av de store jegerne våre. Kjeden fiskes helst etter drivende båt, og gjerne litt opp og ned i sjøen. Targeten leveres også med en ekstra hale, slik at du får mye moro for pengene.